Det er mer enn 500 år siden de dro over til Amerika for å erobre landene i Guds navn og i kongens navn. De behandlet ikke urbefolkningen, Los Indios, særlig godt. Los Indios, som de ble kalt, de var ikke slaver. Slaver koster jo penger. Penger har en verdi. Los Indios var ikke engang mennesker, for mennesker har sjel. Historien bak dette vakre repertoaret er dessverre dekket av blod, av diskriminering, av fornektelse av det menneskelige. Historien er gammel, men også i vår tid strever menneskene med krig, slaveri og diskriminering. Vi vil bruke dette øyeblikket for å minnes de som er blitt eller er undertrykket, jaktet på, drept.